tror bare vi begynner på neste kapittel. Løsningsforslaget på oppgave 2 er fortsatt ikke sendt ut, fordi at det er en student som har fått utsettelse av mer eller mindre god grunn. Han har fått utsatt til klokka 2 i dag, så etter det så sender jeg ut. Og så kan jeg gjøre oppmerksom på at løsningsforslaget ser faktisk litt annerledes ut enn det jeg viste dere på da jeg gikk gjennom hvordan jeg lagde oppgaven. Bare for at jeg fant ut at det, ja, kanskje det gikk an å strukturere det litt mer lesbart da. Men den gjennomgangen som heller ikke er lagt ut enda, den viser vel fortsatt hvordan jeg tenkte når jeg gjorde det. Og er for så vidt en helt grei måte å gjøre det på. I dag skal vi snakke om filer. Og selv om alle moderne løsninger bruker databaser, så kommer vi jo ikke unna filer. Som et minimum så vil du ha støtte for en eller annen måte å laste opp og vise bilder i en eller annen løsning du lager. Men ofte så vil du også ha støtte for å kunne laste opp Office-dokumenter, fordi at man skulle kunne dele dem, eller deling av PDF-er, eller sånn som jeg hinter om at dere skal gjøre i Oblig 3, at dere faktisk skal laste opp tekstfiler som på en måte konfigurerer hvordan systemet virker. Den konfigureringen som dere gjør i oppgave 3 er, hvis dere velger å gjøre det i alle fall, er at spørsmålet er definert i en tekstfil som hvem som helst kan ha skrevet, og så laster man opp i løsningen, og så skjer magien. Det som er ikke spesielt med filbehandling, men viktig, kan dere gjette hva det er? Kjenner dere meg så godt nå at dere vet den ene tingen som er viktigere enn viktigst? Ja, dere trenger ikke rekke opp hånda. Det er sikkerhet, ja. Ja. Og det er jo åpenbart fordi at filene kommer fra brukerne. Ja, da går det veldig, veldig ille med det. Men det er ikke så lett å være sikker som man tror. Så jeg skal vise dere litt av de problemstillingene som er, og som boka diskuterer i alt for liten grad. Og det skjer igjen og igjen at løsninger som er godt etablert i og anerkjente har problemer med filopplastning. Så som sagt, hovedproblemet er at filene de kommer fra brukerne, og vi kan ikke stole på dem. Og ja, filer er artige ting. Så det skal vi prate litt mer om. Jeg har allerede hintet om at vi bruker ikke filer til alt mulig. Selv om det går an. Det går an å lage en løsning som skriver alle dataene til fil. Du kan på en måte lage din egen database på filsystemet. Og det finnes en god del CMS-er eller bloggplattformer der ute som gjorde det fordi at støtte for database var enten dyrt eller dårlig tilgjengelig. Så det er en som heter FlatPress, heter den det. Og så er det en som heter PivotX. Ja. En del andre som, men nå til dags så er det selvfølgelig databaser som gjelder når du skal lagre selve informasjonen. Men filer trenger du i tillegg. Det vi skal gjøre i dag, det er faktisk bare å gå gjennom de to eksemplene som er i boka. Som er en tåpelig teller, nok en gang. Og en gjestebok. Om jeg får tid til å gå gjennom de eller nei, det spørs hvor mye jeg har lyst til å prate om. Men jeg skal prate om en del mer enn det som står i boka i dag, tenkte jeg. Mye av det finner dere selv hvis dere bare leter litt, men jeg skal da, jeg har plukket det frem for dere, sånn så dere ja, slipper å lete. Jeg har ikke skrevet alt på slidene, men jeg skal si det i alle fall. Hvis vi skal drive med filbehandling, så er jo det her akkurat sånn som i alle andre programmeringsspråk. Særlig sånn som i C, hvis noen har prøvd det. Må huske på at PHP egentlig bare er en wrapper oppå lavnivå system, operativsystem kall, altså C. Så derfor så opererer vi nå her med filreferanser. Hva er en filreferanse? Dere som har tatt serverdrift.
Det er en peker til fila, selv om vi har begrepet filpeker der nede etterpå, som gjør at det er forvirrende. Men jo, det er en peker til fila. Det jeg skulle frem til, at det er bare et nummer som er en referanse til en fil som du har åpnet. Og i operativsystemet så er vanligvis 0 og 1 og 2 reservert, og så kommer du videre etter der. Akkurat nå så husker jeg ikke farta om P og P bruker den samme konvensjonen. Men det er et tall som angir den fila som du har åpen, og du kan ha åpen ganske så mange. Det er begrenset av filsystemet, og typisk så er det noen tusen som et minimum. Så akkurat det med åpne filer bør ikke begrense skriptet ditt. Modus. Hva tenker vi på der? Ikke sant? Yes. Hvordan modus har du åpnet fila di i? Er det kun for å lese den? Er det kun for å skrive? Er det kombinasjon, altså både lese og skrive? Eller er det å legge til, som kalles append? Eller legge til og lese? Så de modiene du bruker da når du åpner en fil, det er R for å lese, read, W for å skrive, og A for å legge til. Hvis du skal ha kombinasjonsmodus, så er det en pluss. R pluss gir deg lesing og skriving. W pluss gir deg skriving og lesing. Så i de fleste tilfeller så vil de da oppføre seg likt. At W pluss og R pluss gir akkurat samme effekt. Det går an å sjekke, men ifølge manualen så er det sånn. Og så har du A og A pluss, ja. Den går ikke an å prøve å snakke om at det kun er en som kan skrive, eller at en kan være inn på fila og skrive samtidig. Ja, vi må jo gjøre noe der da. I databaser så har vi jo locking, og det har du på filer også. Så du kan, jeg tenkte jeg skulle nevne, men du kan si det med en gang, at for å beskytte en fil fra å kunne skrives på av flere folk samtidig, og det kan jo fort skje, så må du låse fila. Så det finnes det funksjoner for, som rett og slett heter lock. Akkurat nå husker jeg ikke om det var file lock eller nei, men det kan dere slå opp. Og det fungerer stort sett greit. Du kan ha litt problemer hvis du er uheldig og ikke løser ut låsen, altså låser den opp når du er ferdig. Skriptet ditt krasjer og sånne ting, men stort sett så fungerer det der helt greit. Og det er akkurat samme problemstilling som man har i databaser, og for så vidt når man skal behandle prosesser, så må man også passe på at de ikke kolliderer og sånne ting. Ja. Filnavn, det er åpenbart. Det er navnet på fila. Egentlig hele stien, men av og til så har man da bare filnavnet uten sti. Filpekeren da. Som det er lett å blande sammen med filreferanse, den forteller hvor vi er i fila. Det er rett og slett som lesehodet på disketten eller stiften på platespilleren. Den forteller akkurat hvor langt har vi kommet i fila. Og den er veldig viktig å tenke på av og til. Fordi at når vi åpner filen i forskjellig modus, så er filpekeren på forskjellig sted. Heldigvis så er det veldig lett. Hvis du bruker append, da er den på slutten, fordi at du skal legge til. Hvis du bruker write eller read, så er den på starten. Fordi at da sier du at du skal ikke legge det til. En annen ting som er viktig å huske på er at hvis du velger at modusen din er write, så tømmer du samtidig fila di. Men det er jo artig å teste ut, bare sjekke at det faktisk virker. Poenget er at da begynner du å skrive, og PHP oppfører seg som at fila er tom, og er den ikke tom, så blir den tømt. Og det, ja, det kan man fort gjøre feil. Så ofte så er det vi vil, det er å åpne det med R+, hvor det er da lesing og skriving, men hvor vi ikke sletter det som allerede er der. Og så har jo du allerede avslørt hvordan behandler vi samtidig tilgang. Jo, vi låser fila. Den som er først, den får låst fila. Og så, hvis en fil er låst, så må vi da bare gi en feilmelding, eller vi kan gi et eller annet avanserte greier som står og looper. Ja, det spørs hvor vanskelig vi skal gjøre det der.
spørs hvor mange brukere du har inne samtidig, og så videre, og så videre. Men det er en reell problemstilling, helt definitivt. Ja. Jeg skal komme tilbake til det her etterpå. Jeg bestemte meg etterpå for at jeg tenkte jeg kunne bare liste de opp. Men det er en hel haug med funksjoner som gir deg informasjon om fila di. Om den er en fil. Om den er en lenke. Om fila di faktisk er en mappe. Om den er skrivbar, lesbar og alle de tingene der. Så det kommer vi tilbake til. Filbehandlinga, det er bare et sett med funksjoner. Og det som er litt viktig å huske på, det er at de fleste av filoperasjonene når det gjelder lesing og skriving, opererer på en filreferanse. Altså du har åpnet fila, og det gir deg en referanse, egentlig et tall da, og det tallet, eller den referansen, bruker du senere. Men det er tre viktige unntak der, og det er de her. File, put contents, file, get contents, og file. De tre funksjonene opererer på hele filer. De åpner ikke fila først, de tar et filnavn som input, og åpner hele fila i one go. Og get contents og file, de to leser inn hele fila i en smack. File, put contents, skriver ut hele fila i en smack. Ja. Gjør det at du ikke kan bruke, for eksempel hvis man brukte et skript når man skriver inn i en fil da, så vil det at det skal skrives ut hvis du skal paste ut, for eksempel i kommentarfeltet eller hvis du skal lagre på den måten. Skal vi se, nå fulgte jeg. Prøv en gang til. For eksempel hvis du nå, for eksempel på noen som vi har nå, så skal du skrive inn navnet, for eksempel, og kommentarfeltet, men hvis jeg begynner å skrive på skript der og sånn, og hvis du spilte inn i fil, og så skulle du ut med igjen. Ja, vi kommer selvfølgelig tilbake til det. Noe må du gjøre. Ja. Og bare for å svare kort på det, så har du en filosofi som er filtrering på input eller output. Og da gjør jeg sånn som Drupal gjør, at jeg foretrekker å filtrere på output. At folk får lov til å skrive hva de vil, og vi lagrer hva de vil, men de får jammen ikke lov til å vise hva de vil, for da har du åpnet en... Ja, et sikkerhetshull uten sidestykke. Men, skal vi se, så de her to, file og put get contents, de jobber rett og slett med en tekststreng. At når du skriver det til fil, så tar du bare og gir deg en tekststreng som inneholder alt det du har lyst til å skrive til fil, og det blir skrevet til fil. Og file get contents, den gjør det motsatte, den henter innholdet av hver fil og putter det inn i en variabel. Som da bare er en tekststreng, uavhengig av innholdet av filen. Det kunne vært binære data, det kunne vært en tekstfil, det går for det samme. Mens file, den er ganske handy, for den leser inn fila di, men den tar den linjevis og bygger opp et array for deg, eller en matrise da, som boka liker å si. Med en linje på hver rad i matrisa di. Og det er en utrolig handy måte. Den skriker jo etter å bli brukt i oppgave 3, når dere skal lese inn spørsmål da. Det hadde dere sikkert funnet ut selv, men nå har jeg noe sagt også. Men, når det her er så himla praktisk, hvorfor har vi de andre variantene, som jeg ikke har fortalt hva heter da, men hvorfor har vi de andre variantene som opererer på filreferanser og lar deg lese ett og ett tegn? Og, ja? Du kan alle kallersakke gjennom filer, for eksempel at datum er postet eller innskrevet i sist. Du kan... Ja, jo da. Jeg... Kan du sortere det? Ja. Du er inne på noe, men det som kanskje er det viktigste er størrelsen på fila. La oss si at det her er... La oss ta XML da, for de er vanligvis dritstore, for å si det litt uelegant. En XML-fil på... 5 GB, kanskje? Og du skal parse den. Det går ikke særlig bra hvis du leser inn hele den fila og skal lagre den i minnet. Da krasjer POP. Umiddelbart. Så det som er viktig med å huske på de funksjonene her, er at de faktisk leser inn hele fila. Og skal du operere med store filer, så er det ekstremt ineffektivt. Hvis du skal jobbe med så store filer, så må du lese linje for linje, og kaste det vekk underveis.
Og samme som du, eksempelet ditt er for så vidt gyldig, hvis du skal søke gjennom en fil, og hvis du er heldig at det du søker etter kommer ganske tidlig, så er det mye mer effektivt å lese linje for linje, og kanskje du finner det på de 10 første prosentene av fila, så du bare har lest 500 megabyte i stedet for 5 gigabyte før du har kommet til mål. Så de her er de mest enkle å bruke, men vær obs altså, sjekk filstørrelsen før dere setter i gang. Og en POP-prosess har typisk tilordnet litt minne til seg, for at den ikke skal gå berserk. Og litt avhengig av hvor restriktiv serveren er satt opp, så kan det være 8 megabyte, som ikke er spesielt mye. Drupal trenger 32 eller 64 nesten bare for å starte. Hvis du skal da plutselig drive og lese inn en diger fil, og lagre hele sulamitten i POP-prosessen, så går det galt. Dere skjønner hva jeg mener. Her opererer vi på hele filer, og det er veldig hendig, men kan være utrolig ineffektivt. Så det er egentlig svaret her nede, når skal du bruke hva? Jo, du kan bruke de her enkle funksjonene her når du har kontroll på filstørrelsen. Når ytelse ikke er noe problem. Hvis du ikke har det, så bør du bruke de her funksjonene. Og det her er egentlig C-funksjoner, rett og slett. Og ja, POP er i utgangspunktet rett og slett bare en rapper rundt det her. Så vi har prøvd å sortere de litt bedre enn i boka. Så på begynnelsen så har du FOpen, og den tar et filnavn. Og prøver å åpne fila. Den tar et filnavn og et modus da, ikke sant? Om du skal åpne den for lesing og skriving eller hva du skal. Og det gir deg en retur, som du må lagre som en variabel, og det er filreferansen din. Alle de andre funksjonene her, nedover, bruker den filreferansen som du får fra FOpen. Absolutt alle nedover der bruker den filreferansen. Så har du de tre vanlige lesefunksjonene dine. Hvor du har fgets, som leser en linje. Fgetc, for character, som leser et tegn. Eller en byte, litt avhengig av hvordan det er satt opp. Og så har du fread, som leser et antall bytes. Og da er det jo ofte sånn at du prøver å sette opp det her, sånn som det, hvis du er heldig at det kanskje matcher med diskblokker og sånne ting. Du trenger egentlig ikke tenke på det. Men av og til så ser dere altså at de leser 496 bytes i slengen, og det er ikke tilfeldig. Men i alle fall de tre variantene her kan du bruke, hvis du vil. Og ja. Hvis det er en linjebasert fil, en tekstbasert fil, hvor det bare er fornuftig å jobbe med linjer, så er det naturlig å bruke fgets. Hvis du faktisk skal lete tegn etter tegn, så bruker du fgetc. Hvis målet ditt bare er å lese dataene sammenhengende, uavhengig om det er på linjedelt eller ei, så er det ofte at du vil se bruk av fread. Hvis du skal skrive til fil i stedet for, så er det fwrite, som også tar da en filreferanse som variabel, og det er den teksten du skal skrive ut. Det her er fputs, det satte jeg bare i parentes, fordi at det er et alias, altså et annet navn for den samme funksjonen. Og dere skjønner hvorfor det finnes, for da matcher det innmari fint med fgets og fputs. Mens så har vi jo at fwrite, det matcher jo fint med fread, så det er. Det er for hvis man har lyst til å huske på det forskjellige måter. Og feof, det er jo end of file. Så man kan bruke til å sjekke om man har kommet til slutten av fila. Ofte så gjør du ikke det eksplisitt, fordi at de funksjonene som leser, de vil også returnere false når du har kommet til slutten av fila. Men andre ganger så kan det være naturlig å sjekke det likevel. Og så til slutt da, så kan det være lurt å lukke fila. Men heldigvis, takk og lov, så gjør POP det for oss hvis vi glemmer det. Når skriptet vårt er ferdig. Med en gang skriptet vårt er ferdig, eller ikke med en gang, men litt rann etterpå, så vil POP gjøre garbage collection. Da gjør den blant annet det her å lukke filer.
Men det er veldig slurvete programmering da, å ikke gjøre det selv. Men du vil som regel ikke havne i noen problemer ved å glemme det. Ja, hva skal han si? Ja, det er ikke så ofte jeg bruker de funksjonene her, for å være helt ærlig. Fordi at jeg opererer stort sett med små filer. Det er konfigurasjonsfiler, eller det er input fra en bruker som har skrevet i et kommentarfelt, som du har sagt her. Det er ikke snakk om mange millioner linjer, kanskje 1000 og 10.000 linjer, men ikke millioner og milliarder linjer. Så derfor så ender jeg ofte opp når jeg holder på at jeg er litt lat, at jeg bruker file put contents og file get contents, og eventuelt file hvis jeg vil operere på linje for linje. Det er enklere å skrive, jeg slipper å åpne, og så har jeg while-løkket som løper helt til filen er tom, og så lukker jeg den etterpå. Så her er jeg helt for at dere også gjør det enkelt, men hvis dere har lyst til å trene på å bruke file open og så videre, så er det helt greit. Og det er klart, spesielt hvis dere skal bare legge til data, så er det jo mer effektivt å bruke file open med append-modus, og bare skrive det til og lukke filer, en alternativ som er å bruke file get contents og få en streng, og så legge til din streng, og så etterpå kalle file put contents. Ja da, det kan du jo gjøre, men du skjuler jo egentlig fortsatt. Hva skal vi si? Nei da, du kan gjøre det, klart det. Helt klart. Det blir jo det samme egentlig. Ja. Ja, er det noe mer å si om det her? Les PHP-manualen, ikke dumt. De her funksjonene er ganske stabile, men det er en del andre funksjoner som for eksempel bare er tilgjengelig i versjon 5.3, eller kanskje har endret seg. Som ikke er noe problem i det kurset her, for vi kjører en ny versjon av PHP, men hvis dere er på hosting et eller annet sted, så kan dere også få noen uventet oppdagelser. Andre filfunksjoner da, som ikke handler om å lese og skrive innholdet, men som det er naturlig å bruke allikevel. Når dere åpner en fil med fopen, så vil jo den hyle hvis filen ikke finnes. Den vil gi en feilmelding, eller den vil returnere false da. Men dere vil ikke vite hvorfor. Er det fordi at filen ikke finnes? Er det fordi at du ikke har tilgang til å skrive i den mappa? Eller er det fordi at du ikke har tilgang til å endre i selve filen? Det vet du ikke. Men hvis du gidder å skrive litt mer robust kode, så kan du sjekke. File exists, sjekker du først. Ok, filen finnes ikke. Da er det enten feilmelding, eller du kan opprette den selv hvis du har tilgang til det. Hvis filen finnes, så kan du sjekke er den faktisk en fil. Det er noe som regel, da, men du kan sjekke det. Og så kan du sjekke om den er isreadable eller iswritable. Det handler rett og slett om å fortelle brukeren hva som er feilen, i stedet for å bare få en generisk feil fra fopen som forteller deg at du ikke klarte å åpne filen, men ikke for hvilken grunn. Så det er ganske vanlig å ha en kombinasjon av det her, og sjekke om file exists, og så om den er writable, og så åpner du, for å gi litt OK feilmeldinger tilbake. Som sagt, du kan sjekke om filen din er en mappe, eller om det er en fil, eller om det er en symbolsk lenke. Når det gjelder om det er en symbolsk lenke, så kan du huske på at det er en funksjon som heter RealPath, som gir deg den reelle stien, altså ikke den symbolske lenka, men hva den pekte på. Og samme hvis du har en vanvittig sti, relativ sti, så kan du bruke RealPath for å finne ut hvor er det egentlig det her tar oss hen. Typisk er det angripere som prøver å få lese etc-password-filer, da ser dere at det er
punktum, punktum, skråstrekk, punktum, punktum, skråstrekk, punktum, punktum, skråstrekk, punktum, punktum, skråstrekk, bla, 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 ETC password. Hvor hele målet deres er å komme helt ned til rota på filsystemet, og så gå opp igjen. Hvis du lurer på hvor de der vanvittige stiene faktisk havner, så kan du bruke RealPath for å få vite det. Og hvis den da ender opp utenfor det filsystemet hvor du mener at brukeren skal ha tilgang, så kan du jo be hackeren om å dra sin vei. Hvis du skal lese mapper, altså lese innholdet av mapper, så har du i motsetning til file open, eller i likhet med file open, så har du OpenDIR, som gir deg en referanse til mappa, og så kan du bruke ReadDIR for å lese ut innholdet. Og da får du, blar du gjennom alt innholdet. Det som er viktig å huske på når du blar gjennom innholdet, er at du får med to rare ting. Du får med punktum, alltid, som er din egen, som er deg selv, som er forelderen. De to bør du hoppe over. Hvis ikke så, for dette er ikke det du er ute etter. Du har egentlig lyst til å lese filer, vanligvis. Tenk deg at du har en mappe som inneholder mange bilder, da. Det er greia, så skal du lese ut alle bildene og lage en bildegalleri. Da blir det bilder for punktum og for punktum, punktum, veldig rare bilder, for de er ikke bilder. I tillegg så er det ganske vanlig å sjekke om det er noen mapper der, da, så du ikke viser de. Og hvis du bruker versjonskontroll, som jeg ikke har pratet om, men egentlig burde jeg hamre det inn i huet på dere. Dere bør jo bruke SVN eller Git. Dere kan få velge hva dere vil for min del, men egentlig så er det Git som er det som er tingen. Bare begynn å lese. Hvis dere ikke kan noe om det, er det ikke mye verdt som programmerere i industrien. De her med versjonskontrollsystemet, de lager mapper som heter .git og .svn. De også er det greit å ignorere. Så det ofte vil dere se at i sammenheng med reader, så kommer det if entry er lik punktum, eller punktum, punktum, eller punktum, svn, eller punktum, git, continue. For da gidder vi ikke gjøre noe mer med det. Så har vi en del andre funksjoner som forteller deg litt om filer. File type er en utrolig kjedelig funksjon, for den forteller deg bare om det er en fil eller en mappe. Jeg vil nå gjerne tenke meg litt mer informasjon, ja, om det var et bilde eller ei, men det gir altså ikke file type deg. Men på neste linje så står det hva du skal bruke. File size gir deg størrelsen. Så har du file mtime og ctime og hva mer er det? I alle fall, det er modification og creation time for en fil, hvis du har lyst til å vite når ting ble endret eller opprettet. Og det kan jo være greit å ha. Men hvis du har lyst til å vite om den filen du har er et bilde, og hvis du har lyst til å vite om det er en JPEG eller en PNG eller en GIF, så må du bruke file-info. Det er den samme kommando som heter file på Linux, som bruker en såkalt magic file for å sjekke ut hvordan den kan identifisere innholdet av filen. De fleste filer har en header som gjør at du kan avsløre hva slags fil det er uten å gå gjennom hele filen. Og den fungerer da helt likt som file open. Du må først åpne en referanse til en såkalt magic file. Når du har fått den, så kan du bruke den referansen til å sjekke filen din. Mime-infoen. Da får du, hvis det er en i JPEG, så får du image-JPEG, og så videre. Og det der, det er faktisk veldig viktig, fordi at filopplastning i PHP er fryktelig usikker. Det kan vi vise etterpå. Så når du får en fil som er lastet opp, så har du typeinformasjon i den. Den typeinformasjonen der er null verdt. Og det skal jeg faktisk klare å vise dere. Andre støttefunksjoner som kan være kjekke å ha. Ja, hvis du er lat, og det er vi jo av og til, til og med jeg er lat, så kan du bruke path-info. Det den gjør er å brekke opp et filnavn i de forskjellige delene. Den gir deg filendelsen, sånn at du slipper å gjøre regulære uttrykk for å finne den siste delen av filen. Den gir deg basenavnet på filen. Den gir deg mappa den ligger i. Den gir deg sikkert mer også. Det er hendig altså, for å slippe å skrive så mye kode selv.
RealPath har vi allerede nevnt. Hvis du ikke trenger all informasjon fra Pathinfo, men bare vil vite hva filene de heter, uten å ta med mappa, så kan du bruke BaseName. Og det er akkurat den samme kommandoen som er tilgjengelig i Linux på operativsystemnivå, for en stor overraskelse. Og du har selvfølgelig DirName tilgjengelig også. Og du vet at på BaseName så kan du oppgi en filendelse som blir strippet av, sånn at du får filnavnet bare uten, bare selve navnet uten filendelsen. Vi ser om vi kanskje skal bruke det her etterpå når vi skal forbedre det skriptet til han lærebokforfatteren litt grann. Det er klart, ja, det er veldig mange funksjoner. Det er ikke alle de her vi husker, selv om det er ikke kjempevanskelig. Is et eller annet, file exists, men som regel så er det nesten umulig å huske da om det er underscore eller nei, ikke sant? For her er det open dir, det er uten underscore. Og fopen er det også, mens finfoopen, der er det underscore. Det er helt håpløst. Altså de har virkelig... Ja, det går ikke an å huske om det er underscore eller det. Men bortsett fra det så går det an å huske det. Det som jeg vil at dere skal huske, er selvfølgelig at det finnes funksjoner som lar deg finne ut alt det du skulle ønske å vite. De her er det nok en forventning om at dere klarer å bruke, at dere klarer å åpne en fil med en referanse og lese ut linjer, selv om dere ofte ender opp med å bare bruke file put og file get contents. Ja. Ja, vi skal kjøre noen eksempler på de gjesteboka og bildegalleriet. Hvis du skal behandle, jeg bare prater ferdig før jeg setter meg ned, så tar vi det derfra. Hvis du skal laste opp filer i PHP, det er kanskje noen av dere som allerede har prøvd, så er det som endrer seg, det er hvordan post-requesten sendes. For det første, hvis du skal laste opp bilder, så må du bruke post som metode. Fordi at en fil kan ikke sendes som en spørreparameter. Eller, den kan det hvis den er veldig, veldig kort. Men dere vet at query-stringen har en begrensning på, la oss si, 1024 tegn, da, for moro skyld. Det blir ikke store bildfiler. Men hvis du skulle sendt en tekstfil som hadde to linjer, så kunne du ha gjort det som en get request, men det er det, sånn er det ikke ment at det skal brukes. Det skal være post, og hvis du bruker post og skal ta med deg fil, så må du endre encoding til multipart slash formdata. Og det må man bare dytte inn hvis man skal laste opp en fil. Sånn er det bare. Litt irriterende at du ikke oppdager det selv. Altså, hvis det er et inputfelt av type fil der, så burde du nå for... Altså, vi er i 2014, den burde kanskje ha klart å funne det ut selv. Men sånn er det i hvert fall fortsatt at vi må drive og dytte inn det der. Det andre er når vi kommer til PHP og skal behandle det her, så dukker det opp et nytt sånt her superglobalt array. Altså, vi har post, og vi har get, og vi har server, og vi har cookie, husker dere? Og hvis du har filopplastning, så kommer også files i tillegg. Inni files, så ligger informasjon om alle filene du har lastet opp. Selve filen ligger ikke der, men det der er et array som inneholder informasjon om alle filene som er lastet opp i den requesten. Og det array er organisert sånn at hver verdi har en nøkkel som er det samme som navnet på input-feltet som du hadde. Så hvis du har input, type file og name er lik min opplasta fil, så vil den der min opplasta fil, det vil være nøkkelen som du skal bruke i files area for å hente det ut. Og det er også måten du kan støtte opplasting av flere filer i en request, at hver enkelt fil får hvert sitt navn, og da vil det dukke opp som hvert sitt subarray inni den array der. Når du har fått det opp, så er den filen lagret
på det som er definert som det midlertidige området, altså temp, for POP, skråstrek operativsystemet ditt. Og der ligger fila og venter på at du skal bruke den. Når du skal flytte den fila, så er det veldig viktig at du ikke bruker copy eller rename, men at du faktisk bruker den funksjonen som heter move uploaded file. Det er et seriøst langt navn, men den har den egenskapen at den faktisk sjekker om den fila du prøver å flytte er en fil som nettopp har blitt lastet opp. Fordi at det her er tempområdet, det har en litt uheldig egenskap. Det er at det er ikke unikt for ditt skript. Det er heller ikke unikt for din bruker. Det er felles for hele serveren. Kanskje til og med felles for hele operativsystemet på serveren. Så det betyr at det kan jo komme en luring som skriver noe annet til den tempmappa, og som kanskje lurer deg til å tro at den fila som han har skrevet ditt faktisk er lastet opp. Og hvis du bruker copy da, eller rename, så tar du altså og flytter en fil som en angriper har kontroll over inn i ditt prosjekt, inn i ditt hjemmeområde. Og om det nå er en POP-fil eller hva det er. Hvis du bruker move uploaded file, så vil den sjekke om det er en fil som er lastet opp, og så vil den flytte den hvis det er i orden. Hvis du har lyst til å sjekke det der selv, så kan du også bruke is uploaded file. Først, sjekk er den lastet opp, og hvis ikke, så kan du dytte en feilmelding ut til brukeren. Men som regel så går vi som rett på move uploaded file. Og det må vi bare gjøre. Læreboka ser jeg at kaller de her file upload problemene for cross-site scripting. Og det er det ikke, altså. Det er i så fall en veldig vid tolkning av det. Det er rett og slett en filopplastningssvakhet, eller feil. Og når du har lastet opp den fila, så det som regel skjer da, det er at du bruker det ikke til å kjøre cross-site scripting, men det gir deg et remote shell, som det heter, altså du får lastet opp en POP-fil, som gir deg så full tilgang til operativsystemet som POP gir deg. Og hvis du da har et utdatert operativsystem som ikke har sikkerhetsoppdatert på en stund, så kan du ofte, selv fra POP, få serveren til å krasje nok til at du får rottilgang, og så har du via den veien der fått krekka deg inn på en server. Så dette er alvor. Det er ikke tull. Så du kan bruke den opplastet fila til å gjennomføre cross-site scripting, men akkurat det å laste opp en fil sånn via et sikkerhetshull, det kaller vi ikke cross-site scripting. Men det er jo en annen sak. Og det var det jeg hadde tenkt å si. Og jeg tror, nei, jeg er helt sikker på at vi tar en pause nå. Og så fortsetter vi med masse artige eksempler etter pausen.